Ja, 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 voll. Må det være likt? Hva? Det er sånn. Nei, det er best. Min lår var jo... Vi må begynne å swap stats. Hva? Game on. Fy faen! Ja. Så
creepy day.65. Tre biler. Hei. Legg tre gamer. Meget bra. Takk. Det kommer jeg. Alt 60. 60. $125. Good dog. One,
30. 8 altså? Ja. Nå var han 180. Kjem snart. 100. Ja. 95. Det var 60 vanlig, ja. Du gjelder mer enn noe. Hundre. Fifty-seven. Tjugo. Ja. Vad gör du? Nej, smålig. Kör vi inte nu? Kan vi äta på det? Ta pizza som skulle ta. 40. 40.
44? Ja, 44. Oh, man. 85. Så det är 46 åt. Vilket. 86. 133 åt. Okej, jag fick med fan bort med det tror jag. Ta ta ta. Det går. 93. 45. 40 for the match. Fem og 62,80 i en snitt. Ja, det var kvei.